gå. Og så sier folk sånn, wow, du har blitt crazy. Wow. Odd er Norges Lindsay Lohan, sier hun. Jeg kan ta det. Ok, han kan gjøre det. Jeg kan spise. Frokosttid! Er det den store Stavanger-dialekt-dagen? Frokost! Stavanger. Du snakker faktisk ganske bra. Men du har bodd i Bergen, har du ikke? Bergen er ikke Stavanger, men... Er ikke du fra syden, Galvan? Du, når jeg spurte hva du skulle ha til frokost, så sa du egg, bacon og cappuccino. Mm. Det er ikke mye bombekar å drikke cappuccino. Ja. Det er litt sånn storby. Hvor er Espresso House i Venje, liksom? Oi, der kommer... Fy faen. Oi, oi, oi. Det er cappuccinoen din. Vanvittig mye, mye kanel. Han har prøvd, ok? Men skal jeg fortelle dere ikke noe, for jeg er en veldig mondien fyr, som de kaller det. Hva betyr det? Og det er fransk. Verdensvant. Mm. Ja, sant, fransk. Det er fordi at jeg liker ikke å drikke kaffe med mjølk i etter klokka 12 om dagen, og det er jo veldig rekting. Hvis du spør liksom Gérard Depardieu, liksom. Wow! Eller, er du fra Venje, eller er du fra Venje? Helt andre Sarkozy. Men det som er veldig... Venje-distrikt. Var du liksom distriktsnobben? Var det du som gikk i liksom... Var det du som alltid hadde... I bunaden så hadde du alltid en sånn silke-patch, eller hva er det da? Folk sparket hatten sin med cappuccinoen bare... Silke-sjal. Du sparket alltid en Louis Vuitton-hatt i stedet for... Men her om dagen så stod jeg et klipp bare på internett, der du sång en eller annen slags... Der du gikk tilbake til din egen opprinnelige kultur, Kurdistan. Allah, Allah, Allah! Den er helt fantastisk, skal du høre den? Den er faktisk irriterende catchy, den sangen. Den er en, det er en gammel tunisisk... Hvis du knipser på en slik rar måte. Jeg kan prøve å danse halling oppå den låten, tror jeg. Gjør det! Gjør det! Bare slik svive, symbolsk. Så er det! Altså, den er din tur. Hadde dere noe bike i fem? Kvit. Wow, det der var du gjorde kvit, dagen. Det var kvit manns helsing, det der. Det var dagen min, det var det du gjorde dagen min, altså. For at vi ikke skal... Jeg har gått om for noe å prate om, så har Arndt laget masse kort til oss. Det er en rar måte å introdusere det på. Så skal vi få lov å velge samtaleemne for nå. Oi, Spellemann, du. Vinneren av Spellemann! Og det er veldig artig at jeg skal få sitte her som venner av best liksom, tekstspillemannsprisen. Mm. Og så, da kan jeg føre en samtale om tekst med han som er laget, for men du er jo ikke så, jeg vet ikke om du skriver så mye på norsk, men du skriver, er ikke du som skriver på spansk? Skriver masse på spansk. Altså Salsa Tequila er en låt som heter Salsa Tequila. Du som er laget den. Faen, vi ble bare hynsa her i dag. Ja, for du er søppel. Men ferdig med Spellemann. Nei, for meg snakket om at du vant. Fordi du vant faen meg Spellemann. Ja. Du vant mot en person som har vært en... Har den vunnet et par ganger, Lars Vaular. Jeg vet ikke hvor mange han har vunnet. Vaular. Hvis du skulle vært en rapper, hva skulle det hett? Hvis DJ'en din hadde stått på scenen og sagt så... Yo, motherfuckers! Ta vel imot! Yo, motherfuckers! Ta vel imot! Ta vel imot! OD? OD! Okay. Overdose! Okay! Okay! Oh! Men jeg skjønner ikke helt, jeg imponerer meg vilt med adresen som rapper etter deg. Fenn på så mye, så god til å rime på sparket, gitt. Nei, men freestyle er kjipt. Det er utrolig kjipt. Det er øving. Øver deg liksom, eller? Skal vi se, nå skal jeg prøve å... Ok. Kjære Galvan, jeg har lyst til å gjøre en på trynet. Men jeg får ikke... Først må jeg hente halve grinen. Men har du vunnet Spellemann før? Jeg har bare nominert... Jeg har 15 nominasjoner til Spellemann.
Jeg har vært to spillemannsnominerte her I dag, faktisk. Fantastisk. Hvor din spillemannsnominasjon, Galvan? Seng som om det bare feiner for meg, seng som om det skulle dø I morgen, seng som om det bare ferdig, så skjer jeg ferdig. Alle ting blir... Bare syn, bare syn. Seng som om det er det sætteste du gjør. Where are my bitches at? OD in the house! Hva den kuleste direkten? Hva synes du å høre liksom rappy? Kjem akkurat an på hvem som gir deg. Ja, det sant. Fordi at hvis du god, så greier du jo. Slik som jeg veldig god, jeg ferdig som dialektmann til låter musikalsk. Mm. Gjør du det? Jeg gjør det. Du, hva du sa nå? Jeg bare skryttet meg selv. Ok, men bra. Det bra. Jeg trodde du... Rett over hodet på deg. Sommer 2016. Hva skal vi i år? Jeg skal spille en del jobber. Sikkert kanskje 25 hopper jeg. I løpet av kommende måneder. Wow, det mange jobber. Du må gjøre sånn som du gjør I sted. Du må stå sånn her. Sånn. Nei, ta hold den her over her. Så sier vi, yo, hva skjer, bryr? Bare si det. Yo, hva skjer, bryr? Ser du E? Hva skjer, bryr? Nei, du må si, bryr. Du må drite I avslutningen I hele setningen. Avslutningen, du må bare vite som at... Du må late som at du ikke bryr deg om å avslutte en setning, skjønner du? Skjønner du hva jeg med, Odd? Du må bare si, yo. Hva skjer, bryr? Ja, for du slutter bare. Men var det slik hvis jeg mottok den spillemannsprisen, tekstprisen, som vi snakket om på det førre kapitlet der, så skulle jeg ha tekket imot mikrofonen. Ja, la oss bruke den. La oss gjøre det farlig her. Og så bare her, hos vinneren her, han dere, og så bare gikk jeg bort så, og så rett og slett, og så bare gjorde jeg liksom. Ja. Det jubling. Men så skulle du også, når du svarer nå, så skal også, du ikke... Nei, du må ha en takk, sånn... Takk, brorsan. Ja. Sånn. Mic dropping. Ja. Jeg har jobbet mye med det her nå. Nei, du skal ikke si det. Du skal ikke jobbe. Og så skulle du ha to dudes med deg på scenen som bare står sånn ved siden av deg. Ja. Du skal ikke si jeg jobbet mye med, for du gjør det effortless. Tusen takk. Then yeah, we got one, sier du. Ja. We got one. Ja. Med fekken. Og så mic dropper. Ja, slipp han gå. Og så sier folk sånn, wow, don't be crazy! Wow. Oh, they're not this Lindsay Lohan, sier vi. Lindsay Lohan. Very cool! Vet du hva det betyr, sa du? Ja, du bare, nei, du mic dropper, du tar mikken din ut, og så bare dropper du den. Og bare dett, og så går du bare. Så det ikke sånn pang, liksom. Og så går du. I stedet for å sette den på stativet, så bare driter du I om du ødelegger den. Det synes jeg så... Sjukt uteholdning! Når du har vunnet spillemannsprisen, du går opp, og så får du spillemannsprisen, og så tar du spillemannsprisen, det her det. Sier du ja til all mora-person tvilte, spise. Pernille Hansen fra 9. klasse, bitch, I got one! I got six, egentlig. Bitch, I got one, altså. Ja, bitch, I got one. Men det blir veldig dyrt da, hvis det skjer slik hver dag, liksom. Ja, det sant. Kjempebra. Du skal ikke betale for mikken, det arrangøren du skal betale for mikken. Ja, men det slår jo tilbake på deg selv, for jeg kommer liksom I da neste kontrakt. Nei, for du har fått honoraret ditt. Du har fått honoraret ditt. Du har ingenting å bevise for hverandre. Pernille Hansen, og du hørte det nok ganger. Nei. Hvis noen tar opp deg på Snapchat, og Pernille Hansen ser på, bitch, I got one, ja, så går du ut. Ja, for nå det ikke lenger å spille med takketalen. Det bare slutten av hver konsert I sommer. Hver konsert. Stiling. Det ganske kult. Det ganske fett, ja. Hvis du har dårlig samvittighet for å legge mikrofonen, så kan du ta en liten pute og legge for... Hvis du har sånn monitor på stedefronten, så tar du sånn liten pute der, og så kan du slippe den der. Du må planlegge... Men folk kommer til å se det og tenker, wow, det det mest gangsta jeg har sett noensinne. Ja. Hvis du begynner å mic-droppe... Du, Odd, hvis du begynner å mic-droppe hver konsert fra nå, for det første så kommer alle andre som... Liksom alle G's I den byen til å komme og se... Hvis du drar til Tønne, eller Venje, Alle utlendingene I Venja har hørt om at du... han duden som mic-dropper kommer I dag. Mm. Young E kommer. Ja, Young E fucking kommer og ser på deg. Bilde på skjerm. Kun for å se deg mic-droppe, og da må du... Du vet at etter 10. konserten så må du begynne å mic-droppe mellom låter. Ja, jeg må det. For det eneste mye. Det mye. Sånn, det blir slik som... Og mor, jeg kan satt det, altså. Ja. Holder ikke til meg. I'm the mor, bitch. Ja. Pernille hater deg, altså. Det bare... Ja, det bare det, eller... Men, når du synes du blæst, det jo ikke det. Ja, det et litt annet program, det.
Hvem liker du best av oss? Bare sånn, vi kan avslutte deg. Du må si han for å unngå raseproblemer. Det meg, takk. Ja, ok. Jeg har ikke lov å grunngjeve grunnen. Ja, hva grunnen? Du charmerende fyr. Ok, fortell mer. Sånn alltid... Musikalsk. Men Anders, jeg tenker han kanskje musikalsk, men jeg kjenner ikke han så godt, så jeg kan liksom ikke si... Han kjenner deg bedre. Liker han best, det sant. Liksom, så. Du må velge den personen du kjenner også, best. Også er det litt slik at han har gjort denne salsa tequila, som veldig stor hit, men føler at det veldig kynisk, og et varmt hyklerisk, og dobbelt moralsk på en måte. Ok. Og lage en slik låt, okay. I forhold til liksom, mitt kunstsyn, da. Bare dropp den mikken nå, dropp den mikken nå, vær så snill, bare mic-drop den der nå. Yeah. Du har avslutningen den der, i hvert fall. Halla. Halla. Vil du, se mer av dette her? Mer av dette her. Husk å trykke abonner nede i hjørnet. Husk å trykke abonner nede i hjørnet. Jeg er en idiot.